Hallo og velkommen til episode 1 av podcasten min. Jeg har fortsatt ikke bestemt meg for et navn, så når dere hører den, så har jeg da eventuelt landet på et navn. Men i snakkende sekund har jeg ingenting i tankene. Vel, jeg har et par. Jeg har tenkt på Mikaels Norwegian Podcast, for eksempel. Jeg har tenkt på å kanskje bare beholde samme navn, Mikaels Norwegian Lessons, og bare ha den på Spotify og lignende i tillegg. Men det finner jeg eventuelt ut av senere. Jeg har tenkt på å lage podcast i noen måneder nå. Ikke veldig lenge etter jeg faktisk startet med YouTube-kanalen. Men jeg har vært litt usikker på hva jeg skal snakke om, og hvordan jeg skal trå frem, hvor jeg skal legge ut ting, hva jeg skal spesielt snakke om, og lignende. Men en ting som jeg har vært veldig dårlig på tidligere i livet, er at jeg har vært ganske perfeksjonist. Og det gjelder også når det kommer til ting på YouTube. Så jeg tenkte, nå er tiden inne for i hvert fall bare legge ut en episode og se hvordan det eventuelt går. Så med det, i dag så skal vi faktisk snakke om litt uvær som har kommet fra Storbritannia / Skottland til Sør-Norge og som har beveget seg litt oppover over tid, spesielt i dag. Så vi skal da snakke litt om stormen Dave. Og som jeg nevnte, den kom fra Storbritannia. Og i går var den rundt høyden, vertikalt heter det, på Norgeskart, cirka ved Oslo og Bergen. Og det måtte jeg følge med på masse selv, fordi jeg fløy fra Oslo til her jeg bor. Så det gjør trolig ingenting å nevne det. Jeg bor på Stord, som er sør for Bergen, men nord for Haugesund. Og det er slik at jeg måtte følge med veldig nøye på om flyet mitt faktisk kom til å gå. Det ble utsatt litt grann, men i motsetning til flyene som gikk fra Oslo til Bergen, og flyene som gikk fra Oslo til Haugesund, så ble ikke flyet til Stord kansellert. Så jeg var faktisk veldig heldig der. Hadde jeg bestilt flyreise til Haugesund eller til Bergen, så måtte jeg trolig sovet over på hotell. Jeg var litt mentalt innstilt på at jeg måtte det uansett, siden Stord lå mellom Bergen og Haugesund. Men heldigvis så gikk det ganske fint. Flyet ble utsatt cirka 2 timer, men jeg kom meg hjem til slutt. Kom meg hjem rundt nærmere 10-tiden, tenker jeg. Litt før 10, ja. Men uansett, nå skal vi se litt grann på nyhetene og hva som har skjedd rundt i Norge når det kommer til denne stormen. Så det har vært ganske kaotisk. I går så leste jeg at en bobil har veltet et eller annet sted, men jeg fikk ikke med meg hvor det faktisk skjedde. Så jeg skal se om jeg legger merke til det nå, mens jeg ser igjennom nyhetene litt. Andre ting er at det har vært mange meldinger om å holde seg innendørs, og å passe på at ting ikke ligger slik at det kommer til å blåse mye rundt.
Det har også vært slik at for eksempel i Sørlandet, Kristiansand, dyreparken der, så har de passet på at dyrene innendørs, slik at, vel, for det første, at det ikke faller noe trær og slikt på dyrene, men også at det ikke faller noe på inngjæringen, slik at dyrene eventuelt kan komme seg ut. Og det tenkte de spesielt på når det kommer til rovdyr. Og rundt lunsjtid i går så var det veldig mye snakk om å ikke reise mye ut. Vel, det var nevnt mange ganger at du helst ikke burde gå ut av dørene. Men siden det påske, så det veldig ofte at folk i Norge reiser på påsketur. Og mange har hytte. Så det var veldig mange advarsler til de som var på hytter, at de burde ikke reise hjem i går. Hvorvidt folk faktisk fulgte det, det vet jeg ikke. Men det har nå kommet inn flere meldinger. Det flere som har sagt på nyhetssiden, og nyhetssider generelt, og Facebook, at de står fast på hyttene sine, og trodde at de da kunne komme seg hjem på dagen. Men det gikk det dessverre ikke. Også rundt lunsjtid i går, det da 5. april, søndag, det snakk om, så var det en turbuss som veltet i Innlandet. Og det var heldigvis ikke sånn veldig skummelt. Det en video hvor du kan se at bussen bare kjører, og så sklir litt over. Så jeg ser for meg at de som tok den bussen fikk seg et lite sjokk, men heldigvis så det ingen som ble skadd. Så, jeg kommer fra Østfold, og det der jeg besøkte familie i påsken nå. Jeg holdt meg rundt Haldens område, altså grensa til Sverige. Og vi merket litt, det gikk litt opp og ned hvordan været var i går. Det står at det var oransje farevarsel, og at det kunne blåse ekstremt mye. Men jeg merker at det var egentlig helt ok. Det var noen ganger det var kraftig vind, men så absolutt ikke slik det ser ut på videoene. Og heller ikke slik det sies at det skulle være, med tanke på at det var oransje farevarsel. Videre så det egentlig bare oppbemanning på sykehus, fordi noen skader seg, og vel det jo selvfølgelig slik som den bussen som veltet, men det også var, som jeg sa tidligere, en bobil som veltet. Og det uten tvil flere som har skadet seg under denne stormen. Så det jo alltid de som glemmer å feste fast trampolinene sine. Trampoline, altså de du hopper på. Og i slike stormer så tar de og flyr ganske så lett, og det har nå skjedd flere steder. Det får meg til å tenke på, jeg lurer på om kollegaene mine har vært flinke å feste trampolinene sine. Jeg har ikke trampoline selv, så jeg har ikke trengt å tenke på det. Men jeg vet at minst en kollega har trampoline for barnene sine, så det blir spennende å spørre han i morgen hvordan ting har gått. Utenom det så tenker jeg mye på flyturen min, og at jeg kom meg unna stormen. Jeg merket faktisk ingen turbulens mens jeg fløy. Det var helt ok. Det var egentlig
det var nesten ikke vind når jeg dro fra Oslo, og det var knapt vind når jeg landet. Det var en litt spenstig landing på flyplassen, men det var litt mer det at de landet litt hardere enn planlagt, tror jeg. Men det var ikke på grunn av været. Så, Dave har da startet sørsiden av Norge, rundt Kristiansand, og beveget seg sakte oppover, og havnet rundt linja hvor Oslo til Bergen cirka. Og det jo mange søppelkasser og slikt som har veltet over, men det kanskje ikke noe å være sjokkert over. Den har jo også vært flere steder. Den har vært i Danmark. Den har vært jeg tror den har vært litt i Sverige også, men der kan jeg ikke si helt sikkert. Jeg vet at det i hvert fall har vært rundt, skal vi si, helt på vestsiden av Sverige, fordi jeg har jo nettopp vært rett på grensa til Sverige, og vi merket litt grann der. Så det har sikkert vært litt grann også å merke i Sverige. Utenom dette så ser det ut som de fleste har kommet seg greit unna. Det ble også varslet om å kanskje fylle på litt vann og lade ting en kunne tenkt seg å beholde i tilfelle det blir strømbrudd. I hvert fall rundt Oslo og rundt Vestlandet, der hvor jeg bor, så har vi ikke merket noe strømbrudd. Men jeg vet at det noen tusen husstander i sørvest, skal vi se, det blir vest for Kristiansand, har mistet strøm. Det også flere biler som har fått trær over seg. Så vidt jeg vet så det ingen som har blitt skadd av det. Så det virker som det egentlig helt ok. Ja, det var egentlig det jeg ville snakke om i denne episoden. Første episoden av podcasten. Og bare for å liksom legge det til, Stormen Dave har ikke vært noe problem for meg, og jeg fikk flydd hjem, og jeg har hatt det generelt greit i påske. Så, det var det vi skulle snakke om i dag, og jeg håper du syns det var en morsom første podcast-episode. Ha det bra.